Hei så folkens, og hjertelig velkommen tilbake til en ny video her på denne kanalen, nemlig UE Vlogs. Dette her er da en video i første episode av serien Mat er kaos, hvor jeg da lager mat. Får se hvor mange episoder det blir. Jeg kommer til å lasse opp en episode i 9 og 9. Men i dag er det da første episode, hvor på menyen står det laksetaco. Da er det egentlig bare å kjøre på med å lage det. Let's go! Du må alltid huske å vaske hendene før du gjør noe med såpe også. Fordi nå er det de virustidene, men uansett så skal du alltid vaske hendene før du lager mat. Jeg har allerede gjort det, så... By the way, folkens, hva er det dere synes om forklet mitt? Jeg har laget det selv, jeg har faktisk sydd det selv på skolen. Jeg fikk en karakter med 5 på det forklet her. Og derfor må jeg bruke det på denne kanalen. Så har jeg også... min, som jeg skal bruke gjennom hele dette her. Skal jeg bruke gjennom hele denne serien. Let's go. Som dere ser her nå da, folkens, da har jeg all laksen jeg skal bruke oppi her. Så da skal jeg ta det ut av denne her, skylle det da, og deretter legge det oppi i den, eller oppå den tallerken her. Så da bare kjører jeg på med det. Fin laks her, som vi da skyller den da kaosen, og legger da den oppå den tallerkenen som jeg har her. Da bare fortsetter jeg med det egentlig. Her er den første posen, da har vi 4 lakse... Er det lakse? Laksefiler er det det heter? Jeg vet ikke. Vi har de her fine laksefiler, kaller vi det her. Og vi tømmer av litt om vann. Da har vi 2 igjen her. Over på tørking til å tørke laksen, og så over på kutten i små terninger. Let's go. Sånn her er de her terningene her ut, og... som jeg har kuttet til opp. Cirka så store kan det være. Da blir det perfekt. Da tar vi 3 spiseskjer av taco-krydder. Sånn. Og vi tar det oppi. Så ser vi om vi kanskje skal ta 4. Sånn, det var 3. Da tar jeg altså og rører denne skjea her. Så sånn her ser da resultatet ut etter vi har blandet nå. Så vi blander smør og olje oppi panna før du steker. Du skal ha panna på da middels varme, som jeg da tok på 5. Så skal du ha cirka så mye på panna. Og så setter du vifta klokka på 2 minutter. Og tar det og steker det. Da er det cirka sånn her det skal se ut når vi tar i over i en annen bolle. Cirka sånn. Mens du står og steker det her, så kan du enten, hvis du har maten varm, så kan du få noen andre til å begynne å kutte opp for deg. Eller så må du gjøre det selv. Men du må alltid passe på det som er i panna, for hvis det stekes for mye, så blir laksen for tørr. Da er snart alt klart, så da... er det vi har fått på bordet hittil, og så er det bare å tenne en lys, og så er det snart klart til å spises. Så tusen takk for at du så på denne videoen her. Gjerne legge en like, abonner på kanalen hvis du er ny, så ses vi i neste video. Ha det bra!